gjorde så for statskirka. Og så passet økonomi etter med å varme i hele huset. Jeg følte på jo før, ja da, og jeg var gleda på de prestkjona da. Det er vel noe jeg har det da. Men hadde jo blitt med det flotte sjuarene av lystakene. Med fem lys på solen, og jeg tror det var frøsselig. Ja, du er lurer, ja. Kan det lurer, ja. Kom i meg til kirken i dag. Nei. Kom i meg til kirken i dag. Kom i meg til kirken i dag. Det er sånn, ja, det skal du. Ja. Det er helt enkelt. Jaha. Hei! Ja, hei, ja! Du kommer omsider, du også! Ja, omsider? Ja, jeg tror du kunne hatt deg bare i herrens tid, da, så fått litt varming, jeg kommer ikke der. Akkurat i den tiden, jeg hører jo nedsker i stillingen min, så jeg kom på skole og komme nå, jeg. Ja. Følger du ikke med, det er jo nedsker, jeg er nedsker, jeg vet du. Ja, det er det, ja. Ja. Følger du ikke med nå, du? Se meg en hokke penge, da. Har du brukt tre fyrstykker for å se på rødvann? Det er jo gode klare retningslinjer på at du skal bruke maks to fyrstykker per utgjennet. Nå må du sjette deg. Det er faktisk jeg som har ansvaret for et hokke. Det er jo ikke han som har sjette deg. Sånn. Sånn. Se meg, er du kjekkjennet, eller? Sånn. Jo, det er det jo. Da har du sikkert peling om det kommer og folk å preke deg, eller? Nei, det tviler jeg sterkt for. Det var jo ikke noen som snakket om det på festen i går. Nei. Men det kommer jo om på teksten din, eller? Det vet jo du også. Teksten, ja. Så på når du holdt på med det, du vet jo det. Jeg måtte dra tekstmøringen, hvis det er noe du gjør. Nei, jeg kunne ha noen innsak og skrevet det inn, altså. Jeg hadde litt i tjøksplan. Ja. Det er i teksten, ja. Nei, jeg har fått en til, Kristian. Jaha. Jeg står jo opp til paven da, hvor de sjaler. Åh, ja, det er her for det, ja. Ja, det er opp på tiden de kvitter seg, men det er jo ikke snørpave, mann. Nei, du har fått seg nye, vet du, de arrangerer en havekurs nå. Er det det? Ja, det gjør de flere med olje, det var på ikke slags her. Ja. Det var litt der, så jeg har en veldig interessant kurs. Det er jo det første de lærer seg, det er at de får seg en jævlig. Og da blir de gående, da går de gående. Det er jo det, ja. Det er jo nesten ikke noe til det, ja. Det er litt, ja. Ja, ja, så er det helt... Nei, men det kommer noe, må du få på å få i gang kasten din, ja. Ja, vi er ferdig. Sist jeg var her, da tok jeg juleevangeliet. Ja. Da var det riktig nok jula. Da var det mye folk. Nei, men da var det spekmykje folk, ja. Jeg tror jeg tar juleevangeliet da. Gjør det. Jeg må bli ferdig med det, jeg har ikke biskopen hjemme nå. Ja, men du trenger ikke å skrive heller, det er jo ferdig skrevet. Det er det, ja. Men biskopen? Ja. Sa du biskopen, kommer han? Ja, han kommer da for å høre oss i en nedskjæringstiltak av henne. Og der gjør det? Ja, det gjør det. Hva skal den høre på kjerkaffe kjenne, biskopen? Ja. Ja. Må vi ta på ferie mye kaffe nå, da? Nei, du. Jeg har boka kanskje kaffe etter, jeg. Kan jeg, vet du? Vet du på det? Ja, jeg vet. Kjempe... Vet du på det, men da? Det er så trasig å være vi har! Ja. Og så trenger jeg helst ikke et herlig jorda! Slutt å
mas du, nå finner jeg noen andre med hakk på deg, sant? Ja, vær så god! Alle er gjerne! Ja, det er godt at alle er gjerne. Ja, bare lukke på gjerne. Ja, nå er jeg spent. Vamos.